Så når du har logget deg inn og kommet deg inn på rett plass, så vil vi laste opp en video som du kan se på, som er på engelsk, som er en introduksjonsvideo til det kurset her. Og det er en del kjente folk som snakker på engelsk om programmering og koding. Vi kan se en liten del av det. I was in eighth grade when I learned to program. I first learned how to make a green circle and a red square appear on the screen. You just learn these lessons, and there aren't that many of them, and you just eventually can get to the point where you can do almost anything that you want. Computer science is just learning how a computer works and how it thinks so that you can teach it to do new things. This is what you can do in computer science. It's pretty much amazing. I think it's the closest thing we have. Du ser jo at det er tekster på norsk, men for de som ikke kan norsk, så er jo det her litt vanskelig. Hvis du ikke kan norsk eller engelsk, så blir det vanskelig å finne ut hva de snakker om. Men det de snakker om er en introduksjon til det du skal begynne med når du skal programmere her inne. Så jeg lukker det vinduet med videoen sånn, og så får du se hvordan ting ser ut bak her. Her ser du det du skal starte med. Jeg har jo gått igjennom alle oppgavene, derfor er alt grønt her oppe. Det er en sånn sti med oppgaver som går bortover sånn. Og akkurat de her oppgavene, der holder du på i en labyrint, og så bruker du Angry Birds og griser og ting som er hentet fra Angry Birds-spillet til å begynne å lære deg programmering. Oppgaven står her ved siden av Angry Bird. Den står: kan du hjelpe meg å fange den slemme grisen? Sett sammen et par. Gå fremover blokker og trykk kjør program for å hjelpe meg til å komme dit. Så hvis jeg da trykker OK, så kan jeg begynne å programmere. Så står det noen hjelpeting her. Men hvis man ikke kan norsk, så bør man bytte språk, og det kan man gjøre her nede i hjørnet. Vi ser her helt nede i høyre hjørne her, så... Nei, venstre hjørne, sorry. Så står det en liten boks som jeg kan trykke på. Da kan du velge et annet språk. Kan hende at når dere går inn, så starter det her på engelsk, men det går an å velge et annet språk herifra. Veldig mange språk som er listet opp. Jeg vet ikke om alle språkene som blir brukt her i klassen er med. Det er jo ikke så veldig mange språk jeg kan. Jeg kan jo gå inn på Deutsch, som betyr tysk. Og da skal du se hva som skjer. Da lastes siden inn på nytt. Da står det i stedet på tysk de instruksjonene du skal bruke, også koden. Altså hva denne kodebrikkene betyr. I stedet for på norsk da, så står det på tysk. Men du kan jo velge et annet språk. Jeg skal ikke begynne å lese på tysk her for det. Men du ser at det er mulig å bytte språk. Så når vi går litt inn på hvordan man holder på med programmeringen, så går jeg nå da over til norsk igjen. Så jeg velger her nede, trykk der, og så går jeg tilbake til norsk. Og der har den både nynorsk og bokmål, så hvis du foretrekker nynorsk, så må du bare velge det. Jeg foretrekker bokmål. Da laster siden inn på nytt. Og her står jo akkurat det samme. Vi skal prøve å få Angry Birds til å gå frem og spise grisen. Og jeg har allerede gjort det her, det er derfor alt er grønt bort igjen her, så det jeg skal vise nå da, det er hvordan du kan fjerne de tingene som er lagt inn, som du har programmert her. Så det vil se sånn her ut når du starter, sannsynligvis. Jeg mener at det ligger i gå fremover blokk der, jeg vet ikke. Så hva må denne fuglen gjøre, eller bølgen gjøre for å komme seg frem til grisen? Jo, nesen peker jo rett nedover mot
grisnesen eller nebb. Så det eneste den trenger å gjøre, det er å gå to skritt fremover. Så hvis jeg får den til å gå to skritt fremover. En gang til. Hvis jeg tar den her bort, så ser du at det kommer en sånn søppeldunk her. Jeg kan hive kommandoen tilbake i søppeldunken. Gå fremover. Når jeg hekter den fast, så må jeg passe på å treffe akkurat sånn at de der to brikkene passer sammen. Når den kjører, gå fremover. Så kan jeg jo prøve om det gikk bra. Trykk på kjør her borte. Nei, det gikk jo ikke bra. Så hvis jeg går litt opp her, så sier den fortsatt kodingen, men det er noe som fortsatt ikke stemmer. Så jeg kom meg ikke frem til grisen med bare en gå fremover, så jeg må ha to sånn. Skal vi se nå da. Nullstill, da går den tilbake til utgangspunktet her på bildet, labyrinten. Så nytrykk kjør. Der gikk det bra, og gratulerer, du har fullført oppgave 1. Og skrevet inn to linjer med kode. Da kan jeg velge å spille en gang til, eller å fortsette. Hvis du trykker på fortsett, så går jeg til neste oppgave. Og så hvis du trykker på den her, så vil du gå videre til neste oppgave. Jeg lukker den her, så kan vi se sprette frem til oppgave 2. Den har jeg også gjort, så jeg skal fjerne kommandoen sånn at du ikke ser den. Og det vi skal gjøre her, det er å få til akkurat det samme, få fuglen til å gå bort og spise grisen, eller drepe grisen, jeg vet ikke hva vi skal si. Og det kan du jo få til ved å flytte den tre ganger rett fremover. Sånn, så kommandoen blir da gå fremover, gå fremover, gå fremover. Jeg gir ikke å kjøre det her, men jeg tror du skjønner nå omtrent hva du skal gjøre. Så jeg har sett videoen på pause.